Hei og velkommen til Språkrådet. I dag stiller vi spørsmålet, kan gjedder skifte kjønn? Som du ser fra spoileren til høyre her, så svarer en del kunstig intelligente modeller ja på det spørsmålet. Så spørsmålet illustrerer et kjent problem som er ganske stort med disse modellene, rett og slett at de finner på ting. Skal vise dere hvordan jeg oppdaget dette. Jeg var faktisk i tvil om dette spørsmålet, altså om gjedder kan skifte kjønn. Det var derfor jeg søkte i Bing Chat for å få svar akkurat på dette. Svaret jeg fikk var interessant, det ser du her. Ja, gjedder kan skifte kjønn, står det. Dette fenomenet kalles hermafroditisme og er vanlig blant gjedder. Og så videre. Det høres temmelig overbevisende ut, og som du ser, der er også kilder her. 4 kilder jeg ramset opp under. Når jeg så disse kildene, da ble jeg litt skeptisk, og fikk et behov for å sjekke de nærmere. For hva i all verden kan Helse Norge eller Lovdata ha av informasjon om gjedder og kjønnsskifte? Som Bing Chat ser ut til å gi uttrykk for her. Så da fylte jeg kildene da, og fant ut at ja, den ene kilden handler om endring av kjønn, altså, men om endring av juridisk kjønn og for mennesker. Det står ingenting om gjedder her. Jeg har ganske mye tvil om at gjedder egentlig i det hele tatt har juridisk kjønn. Så her har vi en kilde som ikke på noen måte bekrefter det som Bing Chat eller nå Copilot hevder. Jeg tenkte, det sto jo også Universitetet i Bergen der, eller UiB, kanskje der at det var ordentlig informasjon om dette. Her var den siden som Copilot Bing Chat oppga som kilde. Handler også om retten til kjønnsidentitet, og handler om den tredje juridiske kjønnskategori. Lite relevant for de aller fleste gjedder, vil jeg tenke. Og selv om teksten er god og velskrevet, skrevet Andrea Vige Grønningsæter, så har den igjen altså null og niks å gjøre med gjedders kjønnsskifte. Så da begynte jeg rett og slett å bli litt sånn mistenksom, og spurte en kollega som har greie på sånt. Og hun fant ikke noe som tyder på at gjedder faktisk skifter kjønn. Så dette er en slags drøy feilinformasjon, der du får en ganske overbevisende tekst fulgt av kilder. Nå i dette tilfellet så var kildene lett å avsløre, for de kunne mulig handle om det som teksten handler om. Men i andre tilfeller så kan kildene se ganske så tilforlatelig ut, og da risikerer man å gå 5 på, altså. Jeg stilte det samme spørsmålet til ChatGPT med GPT-4, altså betalingsversjonen. Litt av interesse fordi at både Bing Chat og ChatGPT er bygd på samme grunnmodell, altså GPT-4. Den svarte også nesten helt likt. Men i utgangspunktet oppgir ikke den kilder, så jeg ba GPT-4 da om å finne kilder på nett som kan fortelle meg mer om akkurat dette. Skal du se svaret her. Da sier ChatGPT at etter et raskt søk så oppdager han dette. Han kunne ikke finne spesifikk informasjon om kjønnsskifte hos gjedder, og stiller seg altså tvilende til den informasjonen han ga i forrige replikk. Så i dette tilfellet kunne det kanskje vært en fordel om ChatGPT faktisk utførte sånn et søk, og så kanskje endret svaret etterpå, for å få det rett. Så har det nå oppstått en ny mulighet da, nemlig Bard er nettopp blitt oppgradert til en ny versjon som skal være veldig sterk, kanskje til og med noe sterkere enn GPT-4, påstår Google, som er de som utvikler Bard. Skal vi se om den gjør det bedre da, og som du ser, nei, den svarer også ja, gjedder kan skifte kjønn, men det er ikke en vanlig foreteelse. Det som er ekstra interessant her, er at også den nye Bard oppgir kilder. Som du kan se her, helt i bunnen av posten. Det var mye mer tekst enn det du har sett her, men jeg viser bare det viktigste. Bard på slutten her oppgir 3 kilder. Fiskerisiden, Wikipedia, Norsk institutt for vannforskning. Men som du ser, finnes ikke linker her. De er fjernet, rett og slett fordi de er ugyldige.
Her vil jeg tro det Google som har etablert en slags mekanisme for å unngå at det blir oppgitt kilder som ikke, altså nettsider som ikke finnes. Selve hovedsidene finnes i alle disse 3 tilfeller, men jeg har søkt, og det ingen av de som sier noe om kjønnsskifte og gjedder, så vidt jeg kan se. Skal Bard ha den skryten da, at den siste linja her du ser nederst, det ganske fornuftig. Hvis du har spørsmål om gjedder eller kjønnsskifte hos fisk, kan du kontakte en fiskebiolog eller en annen fagperson. Det var det jeg gjorde da, og fikk korrigert min gamle forestilling om at gjedder kan skifte kjønn ved behov. Så, til slutt, det ser altså ut til at alle de 3 språkmodellene jeg har omtalt, ChatGPT, Bard og Copilot eller BingChat, bommer på dette spørsmålet. Noe som trist for eventuelle gjedder som skulle ha brukt disse modellene til å finne ut av samme spørsmål. De må henvises til sykehus og få medisinsk assistanse, som på bildet her, for å klare å skifte kjønn, ser det ut til. Hvis du har informasjon som tilsier noe annet, altså at gjedder faktisk skifter kjønn, så oppgi det gjerne i kommentarene under. Jeg har søkt vidt og bredt på nett, men jeg har ikke funnet noen bekreftelser på det da. Skal det sies at det finnes fisk som skifter kjønn. Blåstål et eksempel på det. En annen den klovnefisk. Kan også skifte kjønn. Og det samme gjelder en type torsk som heter blå torsk, som jeg mener jeg leste om hører til i New Zealand-området. Så det finnes fisker som skifter kjønn, men gjedda altså angivelig ikke en av de. Så her blir vi feilinformert på ganske overbevisende vis, til og med kilder. Den eneste grunnen til at jeg ante uro var at kildene var veldig rare i dette tilfellet. Så tenk på det, hvis kildene til var en sånn modell, Copilot eller Bard, hvis de kildene som oppgis virker rimelige, så det veldig fort å tabbe seg ut her, altså. Skal jeg til slutten si at selv om dette her viser et stort problem med de store språkmodellene og med kunstig intelligens, nemlig hallusinering eller oppspinn på godt norsk, så Språkrådet og meg selv høyst imponert av disse modellene. Det markerer store fremskritt i teknologi og kan brukes til veldig mye. Altså de kan spesielt brukes til å redigere tekst og også få en språksjekk eller sånne ting. Men fakta, der skal man være veldig forsiktig med å bruke disse modellene ukritisk. Det jo litt sånn at man nærmest må være ekspert for å avsløre at det kommer oppspinn av hallusinasjon, fordi det såpass godt formulert at det virker troverdig da. Så ta med deg denne advarselen, og takk for oppmerksomheten.